For å spille inn video med Camtasia, så starter du et program som heter Camtasia Recorder. Og når du starter det, så kommer du fram et panel som du kan bruke for å stille inn hvordan du skal spille inn videoen. I tillegg så kommer du fram en ramme som viser hvor du kommer til å spille inn. Akkurat i øyeblikket så har jeg to skjermer. På skjermen på laptopen min så kan jeg se startmenyen og en del ikoner på skrivebordet. Og i tillegg så har jeg koblet på en ekstra monitor, og det er den vi ser på her. Så her ser du ikke så mange av de ikonene. Jeg har flyttet inn det ene ikonet til Camtasia Recorder. Jeg synes det er veldig greit å ha to monitorer, for da kan jeg stille inn akkurat det jeg vil på den ene skjermen som er dedikert til innspilling. Og så kan jeg legge klar andre ting som jeg trenger på den andre skjermen. Så før du trykker på Record, så må du velge hvilket område av skjermen du har tenkt å spille inn. Og så kan du stille på forskjellige ting som påvirker hvordan videoen blir. Hvis du for eksempel trykker på Custom her, så kan du velge hvilken oppløsning du skal spille inn med. Jeg pleier som regel å bruke 1280x720. Det kalles også såkalt 720p. Og det er sånn widescreen-format som jeg synes er behagelig å bruke. Men du kan, hvis du vil, stille inn akkurat hvilken oppløsning du vil her. Det neste du kan stille på, det er om du vil ha på eller av webkamera. Jeg pleier som regel å skru av webkamera. Hvis du skrur det på, så får du muligheten til å vise gjerne et rektangel, eller du kan godt vise på hele skjermen også, det som webkamera filmer. Noen liker å filme ansiktet sitt når de snakker. Kanskje ikke hele tiden, men kanskje av og til. Det kan en da stille på her. Neste er hvor lyden skal komme fra. Jeg bruker en ekstern mikrofon som jeg kobler til med USB-kabel som heter Yeti. Den synes jeg gir veldig god lyd, i hvert fall mye bedre lyd enn den innebygde mikrofonen i laptopen. I tillegg så kan du velge om du vil spille inn systemlyd, det vil si alle lyder som operativsystemet lager. For eksempel hvis du går inn på en YouTube-kanal mens du lager videoen og spiller av en liten video der, så må du skru på Record System Audio for å kunne ta vare på den lyden som du ser på i videoen. Så det er stort sett de tingene her du sjekker før du trykker på Record. Det som jeg har brent meg på selv av og til når det gjelder de innstillingene her, det er den lyden. Også at den riktige mikrofonen er valgt. Så det er kjedelig å spille inn en hel video med feil lydkilde, for da må du gjøre eventuelt alt på nytt igjen.